Nei, jeg vet ikke akkurat om navnet Tordenskjold er noe man kan tro på, men det at man trenger en større kommune på Sørlandet, det tror jeg er viktig. Og nå ser vi at denne fylkesammenslåingen ser ut å gå litt i dass, i hvert fall hvis vi skal ta inn meningsmålingene fra Aust-Agder. Og da trenger Sørlandet litt punch. Så jeg tror en større kommune i Kristiansandsregionen som kan jobbe inn mot sentrale myndigheter, det vil være bra for hele Sørlandet. Et hjerte på mange måter? Ikke nødvendigvis et hjerte, men vi er jo selve bauen på skipet Norge, sånn som jeg ser det. Og jeg tror at det er veldig viktig at Sørlandet får en klar stemme inn. Vi ser det, de er flinke på Vestlandet, altså Stavanger, Sandnesregionen. Du har Bergen og Hordaland, Haugalandet, Trondheim. Flinke til å markere seg. Vi på Sørlandet er nok litt grann forsiktige, så vi må knalle mer til. Det måtte kanskje en vestlending til også for å komme med et sånt forslag. Ja, nå har jeg for så vidt faktisk bodd lengre på Sørlandet enn Vestlandet, men jeg vet ikke om hva som bærer preg av hva. Men jeg tror dette er en tanke som veldig mange sørlendinger har tenkt også. Men det er klart når det gjelder hjemkommuner og hjemstedet, så er det litt vanskelig, og det ser vi alle andre steder i Norge, så det er ikke noe typisk sørlandsfenomen. Ja, for det vil jo bli den klassiske, altså dette her med den, hvordan skal jeg si det, den der, at man får så store enheter, at man ikke helt vet hvem man egentlig stemmer på. Ja. Altså man får den der storfølelsen som gjør at man ikke får den nærheten til demokratiet da. Ja, da, jeg ser det. Men jeg kommer altså fra Sogndalen kommune, og der er vi 6000 innbyggere. Og det vi ser at stadig flere av tjenestene våre, det er det faktisk ikke kommunen som gjennomfører, men det er samarbeid i Knutepunkt Sør. Så veldig mye av de dagligdagse oppgavene, spesialundervisning, barnevern og så videre, det er allerede oppgaver som tas andre steder, og da synes jeg det er veldig dumt å bli valgt inn i et kommunestyre og bare kunne bestemme over noen få ting. Jeg synes det er mye mer styrke for demokratiet om de som blir valgt inn faktisk kan bestemme det som foregår i kommunen. Du får jo til en viss grad støtte her, sånn, dog kanskje ikke sånn direkte, men Dag Juvkam fra Norsk institutt for by- og regionalforskning. Han vil jo ha en stor kommunesammenslåing i Norge, og vi har kikket litt på kartet for Sørland også. Her går man jo over fylkesgrenser også for hva man skal ha innenfor både Sogndalen og Kristiansand for den del. Ja, da, jeg ser jo at han tenker mye likt med Venstre. Altså, Venstre nasjonalt har sagt at vi trenger en omstrukturering i Norge, og vi må redusere antall kommuner ned til ca. 200. Så det betyr over en halvering i forhold til sånn som det er i dag. På Agder så har vi i Agder Venstre vedtatt å redusere antallet kommuner fra 30 til 15. Så vi er på en måte i gang, men det er ingen som har tatt opp ballen, og nå gjør vi i Sogndalen det og sier vi er klare, vi skal være med og fornye Sørlandet og gi det mer kraft. Det er kanskje, som man sier i floskelen, altså, så var det dette med synergieffekter da. Ja, det er klart. Jeg tror vi kan få frem det beste i hverandre, og det er jo det politikk dreier seg om. Det er faktisk å skape en bedre morgendag for innbyggerne våre, uansett om de bor i Kristiansand eller Søgne eller Sogndal. Og det du sier med Knutepunkt Sørlandet og Knutepunkt Sør er jo at det er altså, overgangen fra, hva skal vi si, mange kommuner til få kommuner kanskje ikke vil bli så smertefull allikevel. Jeg tror at en del innbyggere vil nok føle at det er en litt større avstand til politikerne, men det de i hvert fall kan være trygge på er at de politikerne som blir valgt, de har makt til å endre hverdagen. I forhold til nå, der det er masse råd og utvalg som faktisk sitter med den reelle makten, og det er ikke riktig i et demokrati.